Jeg har da fagbakgrunn fra Universitetet i Oslo. Der har jeg først gått en bachelor i internasjonale studier. Og så har jeg gått videre med en master som heter Science Society and Technology in Europe. Og der skrev jeg også masteroppgave om klimasøksmålet i Norge, i Høyesterett. Ja, og så har jeg nå gått ut, jeg har levert før jul, og har begynt i en liten startup, klimastartup, som har laget et klimaverktøy som er rettet mot kultursektoren. Så det de jobber med er liksom å tilby dette verktøyet til ulike bedrifter, enten innenfor filmproduksjon og TV, eller festivaler og teater, og så scenekunst og sånn kommer inn etter hvert. Og også etter hvert idrett og kunst. Det er mye forskjellig. Jeg tenker at jeg får bruk for fra utdanningen inn i den jobben jeg gjør nå. Det er jo rent sånn metodisk day-to-day-arbeid, så får jeg veldig mye bruk for evnen til å jobbe med tekst på ulike måter. Både det å skrive langt, men også det å skrive liksom kortere tekster som er konsise på ulike måter. Og også spesifikt så har jeg, jobber jeg parallelt på norsk og engelsk. Så det at jeg for eksempel har tatt et utdanningsløp på engelsk har vært veldig nyttig. Og så handler det også om å kunne sette seg inn i det klimafaglige. Det er jo viktig at jeg har alltid både på bachelor og på master skrevet om klima på ulike måter. Da. Enten det handler om det politiske eller ulike reguleringer som kommer. Og hvordan ulike aktører må sette seg inn i det og møte det på ulike måter. Så når vi i jobben snakker med ulike typer folk som trenger hjelp til å finne ut av hvordan man jobber bærekraftig på ulike måter, så har jeg det med meg. Jo, jeg tenker det er flere ting det er lurt å gjøre for å ende opp med en spennende jobb i enden, og at noe av det aller viktigste, synes jeg, er å studere ting man synes er gøy. Det at man studerer ting man synes er gøy, skinner gjennom på slutten. Og at det å ha hatt det gøy og det å studere ting som er spennende og samfunnsrelevant. Og så vil jeg også oppfordre alle til å reise ut og dra på utveksling og bo i utlandet. Og det er noen veldig sånn konkrete gevinster ved det. Det ene er at man blir god språklig og kan dra nytte av det. Og det vil man jo i stadig større grad gjøre. Jobbe parallelt på norsk og engelsk, for eksempel. Man vil også få liksom helt nye faglige impulser. Det er også en mulighet til å gjøre ting som ser bra ut i ettertid, men som ikke er så veldig slitsomt. Det er først og fremst bare veldig morsomt. Så det har jeg gjort så mye som mulig. Og så det siste jeg tenkte at jeg ville tipse om er å være praktikant eller frivillig